Jeg har litt snevet bue, skitt, slutt da. Slutt da. Jeg har også så bra bue som det her. Åh, det der ikke gjør Ok, så hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norvind. Og i dag, folkens, er tilbake med en helt ny video på min kanal. Vi er tilbake med Skywars, så vi rett og slett, vi bare kjører på og bare hopper rett inn i det. Så jeg vet at det er veldig mange av dere som elsker Skywars, og det gjør jeg også, da har vi alle, i alle fall to. Så skal vi se her nå, vi hopper inn på en insane mode her nå. Skal vi se, her fikk vi to buer, og vi fikk, ok, vi fikk ganske mye piler gjennom her også. Her har aldri fått så mange piler før. Men det er supert, jeg skal ikke nøle om noe, jeg skal bare kjøre med en eneste gang. Og vi har en chestplate, det er alt vi har, det kan vi ikke ha, vi trenger også noen leggings her, og vi trenger noen boots. Herlig, og så skal vi prøve å utfordre han kompisen vår på andre siden med eneste gang. Jeg gidder ikke å vente. Jeg bare kjører på. I'm going for it. Ok, skal se. Han har noen triks i ærmet, så han har det. Men får jeg til å ta han? Der, vet du. Så, nå traff han en gang. Tar vi en. Herlig. Der fikk du ta han. Det er supert. Vi må passe på sånn at ikke noen andre kommer her nå. Se at han er lurefaksen. Der står jeg på tull i trenje. Sier han ikke. Her skjer det, kompis. Ok. Ok. Hva var det der for noe? Unknown Creeper 5. Hva var det der for noe? Det der var teit, altså. Det der var dårlig gjort. Men ingen sure miner, selv om han der gjorde noe ulovlig å hacka. Vi kunne ta den, han hadde lite liv igjen. Men i alle fall, vi prøver på nytt, og så hopper vi bare rett inn her nå. Ok. Skal vi skjønne, forhåpentligvis så går det litt annet bedre i gangen her. Jeg sikter i alle fall for at det går bedre. Ta på meg noe chestplate og en hjelm og hele pakka der. Leggings og sånn, det må også med. Og så tenker jeg meg at vi egentlig er ganske reda med. Skal vi se her nå, hva er som best der? 8,25 og 6,25. Da har vi en soleklar vinner. Kobbisen der, han hopper over. Det skal faktisk jeg gjøre. Jeg skal frate den, så skal jeg ta den. Skal vi se her nå. Opp, der, og så. Ok. Herlig. Nå kommer jeg bak igjen, enten man vil det eller ikke. Nå kommer jeg. Nå er det ingen kjære mor lenger, kompis. Nå skal jeg ta det. Skal vi se, tar en regeneration. Der. Bang. Ok, kom igjen. Jeg vet han stikker av, det går ikke. Han regenerater. Det er ikke bra. Vi må ikke få han til å regenerate. Hvor dårlig er jeg. Ok. Nå får vi treffe en. Kom igjen. Seriøst, i dag er det virkelig ikke min dag. Jeg føler virkelig på meg. Jeg føler ikke at det er min dag i dag, ass. Gjør ikke det. Skal vi se her nå, nå kommer noen her også. Der ser jeg. Der tok jeg kjempeenkelt ut. Oi, nei. Gikk opp ned. Ikke åpne. Han har pila! Au, han har pila. Halla! Halla, Social Crafter! Hvordan går det med deg, kompis? Hvordan går det med deg, Social Crafter? Skal du samle på meg? Ja, det får du bare ta oss og gjøre. Jesus, skal vi se her nå. Skal ta motorbruket her nå, så vi ikke tatt ned. Kan du hoppe ned her? Kan du gjøre det? Kan du bare hoppe ned her, så bare... Ja, kan du gjøre det? Please. Ta oss og gjøre det. Nei. Jo, kanskje. Nei. Det funker jo ikke det der da. Han kommer til å stoppe det, jeg lover. Ja, han stopper nå. Nei, hvorfor gjorde han det? Åh, sånn, shit. Kanskje, vil han kanskje hjelpe meg? Kanskje, kan... Ja, ok. Nei, glem det. Det der gikk ikke. Det var 2-1, og han orket ikke engang å prøve å ta han. Ok, men også at det var kanskje for et kille, så det er egentlig litt sånn... Litt grann gladere for at han ikke fikk. Litt sånn happier for at han ikke fikk det. Men, ok, vi hopper inn i en ny match. Vi tar og så gjør det. Nå skal i alle fall klare å komme til, i alle fall, til topp 3, eller topp 5. Det er i alle fall målet mitt akkurat nå. Skal vi se her nå. Ta på oss det vi trenger å ta på. Chestplate, ok, starter ganske bra, vi gjør det for å si det sånn. Starter veldig, veldig bra, 7, 6,5, power 1, Ja, det er ikke så dumt det her, så, Det er ikke så veldig dumt, du er sikkert giret på å komme til meg, du. Men du, kompis, du har ikke chestplate da.
Så du er jo ganske idiot hvis jeg bare prøver meg. Kan vi se her nå? Du vil, du greier på å prøve deg? Ja, det bare gjør det. Men det funker ikke dessverre. Gjør ikke det, kompis. Det er jeg som tar deg ut. Ok, bytte litt av andre ting her nå. Ting som er... Oi, au, ok. To mot en. Her er to mot en. Han er skyter meg. Prøv å holde for å skyte meg. Oi, jeg traff en veldig mange gang. Jeg traff en veldig gang. Veldig mange gang. Jeg gjorde faktisk det. I sånn 4,5 HP. Ok, han er veldig lav. Det skjer det. Kan vi se her nå? Nå har han tatt noe et eller annet. Noe regeneration, garantert. Det er bra at jeg kan se, altså, hvor mye han er. Oi, nei, søren nå! Jeg skal ha innstillingen i hodet, at det her skal jeg klare. Ok, så jeg har innstillingen, nå skal jeg klare det her, jeg skal vinne, ok, vi får se. Et map som jeg er veldig glad i, er faktisk det her, det er et veldig kult og veldig unikt map, men vi prøver på. Innstilling, jeg er innstillt på at jeg skal vinne i matchen her. Som bare det, ok. Speed 2, herlig, vi fikk veldig mye bra, supert, kan ta med den der, swiftness, altså, at vi kan bli litt raskere, det er herlig. Skal vi se her nå, bare blokker vi oss rett over oss med en gang, whoop, håper jeg ikke at noen kommer og starter oss, whoop, der, prøver å komme oss over, blir med i fighten her også. Du kan ikke ta den her ut, da tar jeg deg ut. Du hadde ikke et helt chestplate, så det var litt dumt. Men der, ok. Lavabøtte, nei, det skal. Jeg skal ha lavabøtte her. Den lavabøtta skal jeg ha. Altså, lavabøtte, det er så utrolig bra. Det er faktisk veldig mange som ikke bruker lavabøtte. Men lavabøtte, damn girl, det er veldig bra. Jeg elsker å bruke lavabøtte. Det er liksom favorittingen min å bruke. Det er liksom, de klarer ikke å fighte når jeg har brukt det. Ok, så det er en mytta, han skal jeg prøve å ta ut nå. Jeg tror jeg skal lett klart han ut også. Hvis den ikke ser meg, eller oppdager meg, blir vel. Skal vi se nå, vi må yppe med den, vi må si til han at hallo, her er jeg. Hallo. Tar vi en litt rand poison på han. Kom igjen. Ah, søren nå, men jeg fikk det, gjorde jeg det? Han slo meg veldig mange ganger da, han gjorde det. Han slo meg veldig mange ganger. Han kjære, lett på lavaen, rett på lavaen. Rett på lavaen, vet du. Men han har jo swiftness, vet du. Han har jo det. Kom igjen da, herre Jesus, kom igjen da. Så stikk den av, vet du. Ok, men det funket i hvert fall, det funket kjempebra. Det gjorde det. Vi klarte å ta den ut til den ble ganske lav. Vi har et TNT. Jeg har trengt litt mat. Der har vi mat, supert. Må jeg bare være litt sånn observert på at den ikke kommer til å ta meg. Projectile protection, mye bedre enn ingenting. Og, ok, han har benchespet til meg, det har han. Det vet jeg. Det er jeg så innstillt på at han har. Vi har to andre der også, jeg skal ta og utfordre dem litt annet. Jeg skal ta og komme bak han andre. Skal vi se nå, der, halla kompis. Halla. Oi. Han der flyr litt i middelsky. Oi, nå kommer han andre her. Nå kommer den andre her. Oi, shit. Ok, der ja. Rett i midten. Åh, så bra. Det der var så bra. Woho! Snakk om å fære vekk fort da. Det der gikk jo bare supert. Han er av speed 2 nede her, fyren her. Han der tror han nok går fort. Men han der drar nok fort. Men det var artig da. Det var jo kjempeartig. Det der synes jeg egentlig bare var veldig artig. Oi, au. Skyt meg også. Det får ikke lov til. Ok, nå ser jeg han andre fyren her, er jeg her også. Han skal få prøve å ta ut. Han vet sikkert at jeg har et triks her med, han vet sikkert det. Kom igjen. 17 oppe. Han har tatt den i lava igjen. Kom igjen, nå tar vi den. No mercy. Kom igjen. Ikke ta sånn her. Ikke gjør det der. Nå er det død ut. Jeg har fire resistance. Det der går ikke, kompis. Jeg har fire resistance. For jeg er smart, vet du. Ok. Du har en ganske dårlig chestplate, da. Ettersett. Så det der fungerer heller ikke. Beklager, kompis. Det går kjempebra. Ok, vet du, to sekunder. Supert. Herlig. Hvor ble det lavet min, egentlig? Det lurer jeg litt på.
Men det her går jo strålende. Nå ser jeg andre kompisene her også. Nei, kom igjen da. Gi meg litt utfordring da. Du må treffe meg i hvert fall. Det er, vet du, herlig. Det er superartig når du gjør det for vi fighter du også. Ok, så må du kanskje gjemme deg litt, vær snill. Kom igjen da. Jeg girer på fight. Nei. Åh, jeg koser meg egentlig nå. Jeg koser meg. Selv om det er heftig fight her nå, så koser jeg meg. Åh, Apple, vi gjør det. Håper jeg han ikke brenner hjel, eller noe sånt. Håper ikke det. Skje kanskje han har noe tikk sånn jeg kjører det, eller? Hakke der, så. Beklager, kompis. Men der. Åh, yes, så bra. Yes, herlig. Fikk 5 kills, og jeg vant. Så det er herlig. Det var virkelig. Det var det jeg sier, vet du. Det er det jeg sier. Du må ha vinnerinstinktet. Du skal tenke, nå skal jeg vinne, og da klarer du det. Det er akkurat det jeg sier. Det er sånn det skal gjøres, vet du. Det er sånn det skal gjøres på ekte Nora-vinn-måten. PvP fight, det trengte jeg å si. Jeg er alltid klar. Bare gi meg en motstander, så er jeg klar på 0,9x, her, kompis. Ok, skal vi se her da. Vi fikk veldig mye bra, egentlig. Samtidig som vi ikke fikk så sånn super mye fett, egentlig. Men vi fikk veldig mye bra. Regeneration, herlig. Oi, han der. Han skjer her, ja. Utfordret til snøballkampen. Jeg fyrer den her, vet du. Skal vi se, du var bra. Du går rett ut. Du prøver å få komme deg ut. Prøver å slå ut den der. Du prøver å skype meg ned, kompis. Du gjorde det. Men det gikk ikke. Skal vi se nå. Jeg tror kanskje jeg skal klare å... Ja. Du er gira på resten av snøball. Er det eggkamp, eller hva er det nå? Ja, det... Hallo, det går greit. Det går greit. Jeg har pil og bue. Hallo. Jeg er veldig sikker på at den kommer til å komme. Kjære poisen nå. Jeg skjønte at den kommer til å gjøre noe sånn her. Han her tror jeg er en liten luring. Det tror jeg også absolutt. Sånn. Der. Skal vi se, nå ser jeg jo føtteren din da. Tar en regeneration her nå. Der ja, herlig. Datt du ned, eller datt du ikke ned? Du datt. Akkurat ned, og tingene dine mistet jeg, ok. Jeg er ikke så veldig gira på at jeg mistet tingene dine, så. Det er ikke så veldig gira på. Jeg skulle gjerne hatt dem. Men jeg har ikke noen andre ting heller. For selvfølgelig, de kan jo bare stå der og hjelpe og campe der. Så det er ikke jeg så super gira på. Men vi prøver i alle fall å komme. Ok, der går den ned. Ja, det går bra. Supert. Da tror jeg vi skal ta oss og prøve oss vi også. Prøve å ta med oss fiskestangen her nå, og så prøver vi å komme oss litt videre. Skal vi se, nå skal jeg prøve å komme bak igjen. Oi. Herlig, kom igjen. Datt ned. Ja da, herlig. Hvor mange er han? 2 sekunder igjen. Det er meg og en til. Hvor han er, vet ikke jeg. Han kan være her etter, når som helst. For å si sånn, han kan være her nå, han kan være etterpå. Han er der, vet du. Han er der. Åh, du. Åh, kanskje du kan slå ned. Han er der, vet du. Ok, han har noen skifteskreier, ser jeg. Au, ok. Au, 2 skudd. Au, hvordan slår du på meg der? Ok, ja, det går fint. Han her tror jeg er litt mer lurer enn meg. Jeg vet ikke hva han gjorde der. Au, det er så vondt. Au, hvorfor har du bedre bue enn meg? Hvorfor kan ikke jeg ha så bra bue? Jeg har lyst på sånn her bra bue, slutt da! Slutt da! Jeg har også lyst på så bra bue som det er. Åh, det der irriterende. Det her er så irriterende, altså. Han har mye bedre enn bue enn meg. Åh, det der er så irriterende. Nå orker jeg, hvis du skal være sånn her, altså. Han har jo også bra chestplate også. Kom igjen da. Kom igjen da. Oi, der, datt ned. Han gjorde det. Han der, jeg lover, han der kunne ha tatt ut meg kjempeenkelt. Han kunne ha tatt ut meg veldig, veldig, veldig kjapt. Og enkelt, for så vidt. Men han gjorde ikke det. Han ville ha prøvd å ta meg med bue stemme for. Kanskje han syntes det var for enkel. Han var veldig kjapt med bue stemme, i alle fall. Han var det. Vi har... veldig mye souls her nå. Jeg skal prøve å se om jeg får noe kult. Hvis jeg tar og right-clicker på den her nå, så tar jeg på 5 stykker.
Go back, så confirma det. Så skal vi ta oss rull og se hvor mye vi får. Vi kan gjøre det her to ganger. Vi får, I alle fall på første gangen her nå, så får vi så mye som Orange Cage, ok? Og jeg har det allerede, altså, for det 75-73 kroner. Det har jeg også. Så jeg fikk ganske mye født. Jeg gjorde det. Jeg fikk veldig mye kult. I did. Så da tar vi oss rull igjen. Da har vi en soul igjen, og det jeg ikke så veldig greit på å ha, men vi prøver igjen. Jeg tror man kan få så veldig sånn stilige ting. Eller kule ting, men jeg får det jeg får I alle fall. You found notch, et eller annet, 200, ok. Ja, jeg fikk veldig mye kult, jeg gjorde det. Om det var ting som var veldig bra her, det jeg veldig usikker på. Mr. Wolf, Walt har jeg det. Expires and, ok, vi har noe sånn her også. Jaha, det litt sånn, Hypixel har så mye rart. Det en stor server, det veldig mye unikt, noe som du kan gjøre på her også. Det veldig mye game modes, Epic Party Popper Gadget, 27 pet items, ok. Quality på den ganske dårlig da, men I alle fall jeg tror det skal gå ganske bra. Jeg synes om det sånn superbra ting her også, jeg klarer ikke, jeg vet ikke så veldig mye bra her. Common PayPal Gun Gadget, og 3 Mystery Dust Instead. Ok, jeg har det, ok. Men uansett, vet du, jeg synes det var en veldig artig Skywars match, jeg synes det var veldig unikt. Skjer det noen hoder av den hele pakka her nå, det sikkert de der VIP-plussene som hjelper å tulle og ha farte rundt og har det ganske artig I lobbyen. Det som artig I alle fall med Hypixel. Samme sitt tusen takk for så videoen, ta gjerne så klikker man en tommel opp, ta gjerne også abonner, ta gjerne også kommenter, og hvis du likte videoen så gjerne ta oss frem til vennene dine, hvis de liker Skywars, og hvis du ikke likte den så gjerne ta oss og legge en kommentar, for jeg ønsker svært gjerne å bli bedre. Så må du ta og husk å følge meg på Facebook, Twitter, Instagram, Facebook, Snapchat, Tumblr. Linker finner du I alle fall I beskrivelsen, så ta også gjør det med en gang. Jeg veldig aktiv på Facebook, så du veldig ofte på Facebook, så legger jeg ut hver gang jeg legger ut video. Og så kanskje jeg legger ut noen giveaways en eller annen gang I fremtiden. Vi får se. Men du får ha en riktig god dag videre, så snakkes vi I morgen med en ny video. Ok? Ha bra. Woo!